Hallo! Nå nærmer det seg påske, og i påska så er det alltid lov å kose seg litt ekstra. Men jeg tenkte at jeg skulle tipse om et alternativ til et vanlig påskeegg i dag, nemlig et påskeegg som er ytterligere grann sunnere og veldig proteinrikt. Og det tenker jeg veldig fint for deg som kanskje ikke ønsker å skeie så mye ut i påska, eller for deg som ønsker å gjøre begge deler. Så, kan vi se hva mitt påskeegg er fylt med. Jeg synes, altså jeg ikke så veldig glad i potetgull, men faktisk den proteinsnacksen her, den veldig god. Og så det en fordel at den inneholder mindre fett enn vanlig potetgull. Og så den veldig proteinrik. Den finnes i mange forskjellige smaker. Det her ost, og så finnes det en barbecue. Og min favoritt, den står ikke her nå, fordi den har jeg spist opp. Men det med sour cream and onion. Den veldig god. Så proteinchips fra Novo anbefaler jeg virkelig. Og så det selvfølgelig Quest-barer, som jeg selv spiser ganske ofte etter trening. Den her synes jeg veldig god fordi den litt friskere, og i påska så blir det jo veldig mye sjokolade, i hvert fall for min del. Så den her litt friskere, et friskere alternativ da. Det blåbær og muffins. Veldig god. Og så har vi en som heter Bounty Protein. Det også en proteinbar, og hvis du tror at den smaker helt liksom Bounty, så må jeg skuffe deg litt, for det gjør den ikke. Men den smaker kokos, og den smaker sjokolade. Men ikke helt som Bounty, men likevel så det jo et veldig greit alternativ, hvis du ønsker å være litt sunnere. Det veldig mange proteinbarer i det påskeegget her, og det fordi jeg faktisk veldig glad i proteinbarer. Jeg synes det et supert alternativ til sjokolade, hvis jeg fysen. Og samtidig så det kjempegreit å smelle i seg en sånn etter en litt tung treningsøkt. Cookies and cream, den veldig god. Den smaker mest sjokolade egentlig, og kanskje litt cookies. Ja, den i hvert fall veldig god. Og så har vi en som faktisk helt ny for meg. Den snakket jeg for første gang i går kveld, og den kommer vi til å ta med oss på påskefjellet. Lars Christian veldig enig med meg, for han synes den var kjempegod. Det samme gjelder den. Den var kanskje hakket bedre, og den inneholder også mer, altså mer mengde enn den. Så ja, men begge to sjokolade med kjeks. Veldig god. Og så, når det gjelder godteri, så jeg veldig fan av altså vingummigodteri. Det kanskje det beste jeg kan få. Det det og lakris. Jeg har aldri vært en sånn stor fan av sjokolade, selv om det kanskje ser sånn ut her nå. Men vingummi i hvert fall min største svakhet, og derfor så jeg veldig glad for at det finnes et sunnere alternativ til vingummi. Nemlig Pandy. Så den her synes jeg helt super. Og de finnes også i forskjellige smaker da, men lakrisen min favoritt, og så synes jeg den som heter Soda Shakers veldig god. Og nå begynner det å bli litt tomt i påskeegget, men hvis du ønsker melkesjokolade som litt sunnere, så anbefaler jeg absolutt den her, som laget med sukrin, og så har den en lite hint av kokos. Og så min store favoritt fra Atkins, karamell fudge, den sinnssykt god. Den spiser jeg i hvert fall 5 ganger i uka. For den synes jeg helt fantastisk. Så den inneholder, eller den fast innslag i mitt påskeegg, uansett om det vanlig sjokolade der eller ikke. Så alltid den også med, fordi den vanvittig god. Og bedre enn vanlig sjokolade, synes jeg. Så den jo litt sunnere også. Alle disse godsakene finner du hos X-Life, og det også et enda bredere utvalg enn det jeg har valgt ut til mitt påskeegg. Men det bare å klikke seg inn i nettbutikken deres, og så surfe litt rundt og se hva du finner til ditt påskeegg. Hvis du har lyst til å lage noe selv i påska som går kjempefort og som veldig godt, så har jeg et veldig bra tips til det her. Protein brownies. Alt du trenger for å lage den her
den här boxen med protein brownies mix och vatten. Och så kan du lage den enten I en enkel portion eller I en langpanne. Och idag så tänkte jag att jag skulle visa dig hur jag lager den I langpanne. Den innehåller 21% protein och 0% socker. Så det är väl topp hvis du önskar att vara lite sund I påska eller I vardagen ellers.